Hjertelig velkommen til Israel i dag. Og i dag har vi et tema som vi har hatt før, og det er antisemittisme. For det skjer så mye på den fronten, dessverre. Jeg var denne uken, eller forrige uke, så var jeg på en demonstrasjon i Oslo. Der var det, altså ifølge MIF da, så var det 700. Jeg tror det varierte litt, folk kom og gikk litt sånn, men til sammen var det nok riktig. Så det var masse folk som stilte opp for Israel. Men bak oss så var det en hel gjeng som sto og ropte hat mot Israel, og de klarte å overdøve deler av den plassen som Israel-vennene sto der. Og det var bare sånn her intifada, there is only one solution, intifada revolution, sant? Intifada betyr jo at man roper på terror og vold mot jøder. Sånn står man i Oslos gater. Og så var det en ting som var litt interessant, for jeg sto ved siden av en israeler da, på et visst tidspunkt, som jobber med sosiale medier for de israelske myndighetene. Han var der i forbindelse med MIF sin konferanse. Han heter Ido Daniel. Og han sa det at, vet du hva de roper på arabisk, sa han, der bak? De roper på Abu Ubaida. Jaha. Og han er altså da leder for, altså talsmann for Qassam-brigadene, som er den militante delen av Hamas. Og der står de i Oslo og roper på at han skal bombe Tel Aviv. Så han sa, er dette her i det hele tatt lovlig? Det kan jeg jo si. Og det synes jeg var pinlig. Det kom israelere til Norge, og så står det folk i Oslo og roper på det der på arabisk. Tenk, hva skjedde med byen? Jeg ble kjent med en jødisk dame nå på sosiale medier da, under Eurovision. Ja. Og hun bor i Israel nå. Hun bodde i Holland i 7 år. Hun flyttet dit når hun ble gravid og giftet seg med en som var fra Holland. Og de bodde der, men hun sa nå må jeg bare flytte hjem igjen etter 14 år. Jeg orker ikke å bo i Holland mer, for det var en sånn økende antisemittisme. Og de føler jo ikke seg trygge noen plasser i Europa nå. Så jeg tenker jo at Israel må jo være en av de, på en måte, selv om at det er krig, den tryggeste plassen egentlig. Altså, hvor bevoktet de er, sant? De er Iron Dome. Men jeg bare tenker tilbake på det som skjedde 14. Ja, det tenker jeg, det skaper en slags trygghet i Israel, fordi at man har på en måte fryktet hva skjer hvis Iran blander seg inn. Og det har vært et sånn her verste scenario, egentlig. Og nå sendte Iran, egentlig, for å demonstrere hva de hadde av missiler og raketter og av droner og avansert våpen, og de sendte på en måte alt samtidig, sånn at det skulle utmanøvrere Israels forsvarssystem. Men da fikk vi demonstrert at Israel klarte det også. Ja. Så det var veldig skremmende på forhånd. Jeg var skikkelig nervøs enn jeg var i Norge da. Så var jeg skikkelig nervøs for hva skjer nå. Men så gikk det så bra. Så det, altså det er et mirakel, og det viser også Israels kløkt og innovasjon, og hvor langt fremme de er. Så ja. Det, veldig spennende. Det er så mye antisemittisme, men de klarer aldri å utslette staten Israel, og de klarer ikke å drepe alle jødene. Og grunnen til at det er sånt hat i verden, det er jo fordi at Israel er jo et bevis på Guds eksistens. Absolutt. Et bevis på at Guds ord er sant, og derfor blir det sånn hat mot jødene. For det er jo ikke sånn at jødene er verre enn oss på noen måte, at de skulle fortjene å bli hatet. Nei, det er det ikke. Men likevel har det vært sånn opp gjennom historien. Martin Luther hadde mye jødehat, og det lå jo på en måte litt bak det som skjedde under 2. verdenskrig. Det var den antisemitismen fra Luther, dessverre. Og vi hadde det i vår egen grunnlov, at jøder hadde ikke adgang til riket. Og det er jo det vi ser. Jeg føler det sånn at akkurat det historien gjentar seg nå. Hvis du ser hva som utspiller seg nå, det er akkurat som før kristiden. Altså, det er det samme. Ja, hva skal vi gjøre? Vi må jo bare vise at vi står med dem da. Vi må det. Vi må støtte det. Vi må snakke tydeligere enn noen gang før. Vi må ikke være redde. Vi må gå med sånne her, som står bring them home. Ja. Fortsett. Det må jeg ha. Du skal jo... Jeg skal skaffe deg en sånn. Ja, du skal jo nedover. Nå skal jeg ned til Israel. Ja. Jeg har vært på Jerusalem Prayer Breakfast i Stockholm. Det var fantastisk. Det var 400 svenske ledere som var samlet for å be for Israel. Og det var en enhet på tvers av kirkesamfunn, og det var sterk lovsang og bønn. Og nå skal dette her arrangeres i Jerusalem. Det er jo der den originale bønnefrokosten er på en måte da. Og
og det tror jeg blir veldig sterkt. Og vi i tusenårsjubileet for Norge som et kristent land. Så det veldig fint å reise ned til Israel i dette året. Mm. Og vi har jo mye å takke dem for. Mm. For hvor mye kristendom hadde det vært uten Israel? Ingenting. Ingenting. Nei, frelsen har vi fra jødene. Ja. Så all vår velstand, alt det gode vi har, det kommer fra jødene. Fordi at Gud har valgt å bruke Israel til å velsigne nasjonene. Og det er først og fremst gjennom jøden Jesus. Mm. Som hele verden er blitt velsignet, men blir også velsignet av israelsk teknologi. Mm-hmm. Og til og med mobiltelefonen dine her, ja. Og det her er ja. Noen ting som er produsert i Israel. Absolutt, så dette her året her, tusenårs jubileumet for kristenretten, det må vi bruke til å løfte fram hvor dette kommer fra. Det kommer fra Israel, som alle nå vil boykotte. Altså, hva skjer da hvis vi boykotter det landet som Gud har lagt sin hånd over? Hva skjer med vårt land? Blir du bekymret, Miriam, for vårt eget land? Det kan jeg si at jeg blir, ja. Ja, ja. Så det er en tid der det er mye antisemitisme, men vi får være som Esther, ja. Som sto opp i en tid da alle ville, ja, de som satt med makten ville drepe jødene, og da sto hun opp til kongen. Og det var etter at Mordekai hadde sagt til henne at om du tier i denne tiden, så vil nok hjelpen komme til jødene fra et annet hold. Men du og din fars hus vil gå til grunne. Og det kan vi tenke for vår nasjon. Nå må vi stå med Israel som enkeltpersoner og som land, og som menigheter i denne tiden. Fordi at det er det som er riktig, og det er det som fører til. Vi må be. Vi må be for landet vårt og for Israel. Ja. Og det var det vi rakk i dag på Israel i dag. Ja. Det er Trine og Miriam som står her bak mikrofonene. Takk for at du fulgte oss. Ha det godt.